Psykolog ved Yale University, David Armour, har studert såkalt optimisme bias. Det vil si at vi mennesker har en tendens til å vurdere fremtiden på en litt urealistisk, men positiv måte. Han mener at opp mot 80% av oss har litt urealistiske forventninger på den positive siden. Det vil si at de fleste av oss har tro på en kommende lønnsforhøyelse, men ikke på en kommende bilulykke. Optimisme bias betyr at vi ikke ser verden akkurat slik den er, men i et litt rosenrødt perspektiv. Er det bra? Ifølge forskningen på området er svaret ja. Moderate optimister har det bedre, lever lengre, er mindre deprimerte, mindre stressa, tar bedre valg, spiser sunnere, trener mer og rapporterer bedre livskvalitet enn både realistene og pessimistene. Overdrevne optimister kommer heller ikke så godt ut av livet, da de skårer lavere på de nevnte parameterne. Med andre ord kan det lønne seg å være moderat optimist, men hvorfor? Det spørsmålet skal jeg forsøke å besvare i dagens plussepisode av Sinnsyn her på Acast. Velkommen skal du være.